Den russiske bjørnen jages av tre stykker fra den røde armé. Så det sentralt på med farten over toppen her. Kommer også Strandvallen, nå har han ligget I ro. Og lagde litt trang på toppen der. Ja, men dette klarer de å kjøre inn normalt sett. Jon Kristian lengre fremme på dette tidspunktet enn han har vært I hele dag. Nummer to nå, Jon Kristian. Kommer også Strandvall forbi Øystein Pettersen bak der. Må akselerere inn I bakken som kommer, med Petter Koff er nok våken på det. Se, Strandvall kommer seilende. Nordtug fortsatt nummer tre da, bør ikke få Strandvall forbi seg. Nå vil Jon Kristian Dahl forbi Petukov, det strålende Jon Kristian Dahl. Opp forbi og tar teten Jon Kristian. Skal han endelig få verdens cup-seier Jon Kristian Dahl da? Ja, det har vært så fortjent, han har 7 pallplasser, ingen seire. Og Petter ikke langt unna han heller. Øystein som sliter mest av de norske nå, men Strandvall han har gode ski, han veldig bra I lettpartiet her nå. To krevende svinger igjen. Så vil Petukov forbi, men Jon Kristian Dahl går først inn I siste sving. Og presser Petukov ut. Skjærer inn for Petukov, strålende taktisk gåing av Jon Kristian Dahl. Frelseren fra nord mot Petukov. Og sperrer Petukov også her. Men Petukov nummer to inn på oppløpet. Det blir vel Jon Kristian Dahl eller Petukov. Ja, Nordtug gir seg ikke han heller, og kommer ute til venstre. Petukov, han slukner. Det Dahl som har kontroll på det. Blir det Dahl eller Nordtug? Det blir Jon Kristian Dahl som tar sitt første verdenscupseier etter så mange sesonger I toppen. Endelig, Jon Kristian.